Trump descent. Sunlight. I've been dreaming of it for months. We shouldn't have gone so deep. They do not want us down there. Ill health is taking hold of me. Marguerite and Father are already part of this incredible planet. It's reassuring to know that when I go, I'll join them. Until then, well, there's always the view. Jeg vet akkurat hva du tenker. Fy flate! Hvor utrolig bra en traileren her er. Uansett, hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og hjertelig velkommen til min serie. Så det store romskipet som da heter Aurora har da krasjet på en utenjordisk planet som da heter 4546B. Hvorfor det heter det? Så jeg har ingen anelse, men det heter i alle fall det. Det er i alle fall sånn de har laget spillet. Akkurat nå så er vi inn her i Subnautica. Jeg har seriøst hatt skikkelig dilla på det spillet her kjempelenge. Og så startet den nye serien som da heter Inspo Game, og der var dere min til å bare endelig kunne klare å legge ut det gamet her. Altså nå er det en alien, eller det er en sånn shulker som holder på å fære rundt her, skjønner du da? Der har vi en. Jeg har startet litt rann, jeg har spilt i cirka en times tid. Jeg har allerede laget meg en masse, hva i alle dager. Hvorfor er du her? Skal vi gå til battlen eller? Skal vi gå til fightere? Er du som juling eller? Jeg fikk også inn et radiosignal her, rett før jeg startet recordinga av LifePod 3. De har tydeligvis en crew som har reported the sea glide damaged. Og så har vi også fått en melding på radioen. Her er også to lockers som jeg har masse forskjellige ting som quartz, copper, lead, titanium. Altså, masse materialer da, basically, for at vi skal komme oss videre. Men en ting som jeg har veldig lyst til å starte med nå, siden det at jeg har jo på ryggen her nå, som dere ser her, så har jeg en standard O2-tank. Jeg har fått si noe drakt eller noe sånt der. Hvis vi går ut her nå og går under vann, så har jeg en oksygentank som ikke varer så veldig lenge. Oi, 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 oi. Ok, jeg tror vi må skanne den. Hvorfor gjør du sånt? Sikka da. Sikka kan jeg juling, jeg. Kom da. La meg bare, vær snill. Sånn da, takk. Der da. Så tar du det tingene for skipet da. Du tar metallet for skipet. For det er skipet som da krasjlanda. Ja, ha den da. Ha den da. Ha den da. Herregud. Der da. Kom igjen da. Kom igjen da. Smak på kniven da. For det store skipet, det er crashlandet av det her. Vi får også da muligheten også til å gå inn i skipet her nå. Hvis du har lyst til å like den serien her, eller det spillet her, så har jeg tenkt å lage noen flere episoder. Det er alt etterpå hvordan responsen din her får. Så dere må bare i hvert fall ta sifra. Legg inn i kommentarer i kommentarfeltet. Det kommer sikkert til å skje noe kjempekult utover også. Så vi har jo en LifePod som ble skjuttet ut, og vi landet der. Vi startet der, og så gikk jeg litt ned, samlet masse ressurser, og så startet jeg å bygge min egen base med det der Habitat Builder som vi har her. Her er vi masse forskjellig. Så planen min i dag da, det er å utforske, eller på en måte komme oss til det der LifePod 3. Det er da andre folk som har lunsjet ut. Jeg er dessverre den eneste overlevende. Tror jeg. Jeg vet ikke om det. Jeg har i alle fall ikke funnet noen flere mennesker. Og det er å forsterke den basen her med en reinforcement. Da trenger jeg lithium du skal da ha satt på her. Det er basically bare sånn at basen holder seg opp egentlig. Det kan være litt vanskelig på en måte å starte med. Eller på en måte å skjønne så veldig mye av det akkurat nå. Men jeg skal få hjelpe dere så godt jeg kan. Da skal vi se her nå. Så jeg trenger jo en bedre tank selvfølgelig. Altså jeg trenger mer oksygen i denne tanken her. Så jeg får ta av meg den her nå. Og så ser jeg, så bruker jeg fabricatoren. Det er da på en måte her du crafter ting. Det er ikke et crafting table, men det er på en måte her gjør det. Da trenger jeg to glass, jeg trenger 4 titanium og en silver ore. Og det vet jeg at jeg har to glass. Jeg har 1, 2, 3, 4 og så har jeg en silver ore. Deler dere sånn, går inn her, og så kan jeg crafte den her High Capacity O2 Tank. There we go. Og da på en måte, da får jeg mye mer oksygen, så synes jeg det kan være mer under vann da. Skal vi se hva andre ting kan vi ta og lage. Rebreather. Wiring Kit og en Fiber Mesh. Kan lage vi et Wiring Kit da. Wiring Kit, Wiring Kit. Det lager vi 2 silver, ok.
Hvis vi har to silver, så har jeg veldig lyst til å lage det, faktisk. Og det har vi bare en her. Har jeg en til? Vær så snill. Æsj, jeg har bare en silver. Ok, ja, men det går helt fint. Ok. Skal vi se nå? Jeg skal bare ta og bygge litt mer på assen min. Lage en glass, eller to glass jeg trenger for det der. For å lage enda en sånn her. Da trenger jeg to glass til å lage det der. Ok, ja, men det går fint. Da bruker vi bare quartzen. Da tar jeg bare lage litt denne glass. Enkelt og greit, og så skal vi ta høre på meningen etterpå. Der. Skal vi se, gå ut, så skal vi bygge litt den med på basen. Skal vi se, da den her, glasskomponent. Bam. Og så bygger vi den der. Boo! Og da er... Uh-oh. Dette går jo ikke. Ok, den her skal du knus. Det kommer til å knus. Knusten? Ble det ødelagt noen plasser? Ble det ødelagt? Nei, ok. Ja, for det som skjer at hvis du henger for mye, da skjønner du ikke egentlig ikke på hvordan det går når du har den søylen her. Men hvis du henger på en måte for mye, eller hvis du har for stor bass da, uten å ha sånne reinforcements, så sliter du, skal vi se. Men i hvert fall, vi skal høre på radiomeldingen. Aurora, this is Sunbeam again. We just picked up a massive debris field at your location. I didn't know how bad, how many of you, I didn't know. We're now en route to your location. We're gonna bring you home. Sunbeam out. Woo! What else can I say? The only time I parked a rig this big on a rock that small was in VR. And I blew it. It's a bad option, all right, but so are all the others. Ok, så tydeligvis du skal ha Sunbeam. Jeg har ingen anelse på hva Sunbeam er. Det er sikkert et eller annet redningsmannskap eller noen andre. Jeg er veldig usikker egentlig. Skal hjelpe oss med å komme oss hjem. Ok, så er vi på vei hitover mot... til meg da. Ok, spennende. Men vi skal ta og komme oss litt videre. Men før vi tar og drar bortover dit, så vil jeg bare si det at det spillet her, du kan gjøre så mye fantastiske ting med det. Altså, alt handler om å scanne ting, og så på en måte finne ut sånne fragments eller blueprints, sånn som du har her. Da har du blueprints, og så ser du på hva du kan lage, hva du trenger på en måte for å lage det. Og så finner du masse store wrecks. Altså, du finner masse store skrap fra skipet, fra den store auroraen som visste. Her for eksempel har vi en gravity trap fragment. Jeg vet ikke helt på hva det er. Og så skal vi se, her skjer noe greier. Her er en counter, og så her er det en bank. Skal vi se, bare for å scanne den litt, tror jeg. Nydelig. Og da får vi muligheten til å lage en counter her. Her har vi en beacon fragment. Den beacon fragmenten her er ganske kjekk, for at hvis du drar på det kjempelangt under, altså det spillet her, det går bare dypere og dypere, havet går bare dypere og dypere, og du på en måte, du finner flere ting, da. Nei, hold unna! God damn, jeg hater det der skjer. Ok, det går bare dypere og dypere, og så kan du finne mye mer forskjellige ting. Du kan finne mye andre ores, som for eksempel du kan finne ruby, du kan finne noen sånne alien stones. Det er masse, masse forskjellige, og da, oi! Damn! I alle dager. Og da er det veldig kjekt å ha en beacon som måtte lokalisere... Hva i alle dager? Lokalisere det. Men så ikke den der? Så ikke det hva som skjedde der da? Hva er alle gjør med fotene da? Åh, nå er det veien! Nå er det veien! Nei, hei! Slutt da! Er det mobbing? Der da, stikker jeg nå. Så ikke nok med det, men når vi er på vei mot hit nå, så er det selvfølgelig, vi kan jo ta og lage en Seaglide. Det er jo transportmiddel. Vi kan ta og lage en Seamoth, og vi kan ta og lage en Cyclops. Dette er jo garantert veldig ukjent for dere, men det er veldig, veldig store farter da. Undervannsfarter. Jeg trenger vann. Så kan vi selvfølgelig også finne litt caves da, og her er det jo limestone, og her er det basically her vi kan finne litt ores. Skal vi se. Kapam. Finne titanium. Titanium er ikke så veldig greit. Det kunne vært litt fint å finne litt kopper, litt silver, litt gull da. Her da, skjær. Kapam. Der vet du, copper ore. Nydelig. Jeg digger dere for copper. Oi. Her er noen greier også. Vent, ok. Jeg tar med. Skal vi se. Der vet du, nå er ikke det så veldig lenge igjen. Og se her da. Her går det fryktelig dypt ned. Hva som skjedde her egentlig? Det her så litt rart ut. Det her så bare veldig rart ut. What? Det her så ikke helt normalt ut.
starte live på den da. Der ja. Hæ? Nå skjønner jeg ingenting, jeg. Nå skjønner jeg legit ingen verre sin. Dette må være noe bugg i spillet, ass. Ok, men vi fant jo ikke denne sigleiden, da. Det gjorde vi ikke. Altså, det var jo på en måte, det var jo på en måte mitt oppdrag, da. På en måte finne det. Men jeg vet sånn like om dette er bugg eller ikke. Der, vet du. Sigleide fragment. Her, vet du. Jeg fant ikke det. Vi trenger en av to, så vi mangler en sigleide fragment igjen for å da kunne få denne sigleiden. Og så her, vet du. Her finner vi noe greier, vet du. Nå begynner det også å bli mørkt, og jeg har heller ikke noe lommelykt. Da blir det litt kjedelig å på en måte være under vann, for da ser man ingenting. Men her ser jeg at det er en spennende greier. Her har enda en sigleide fragment. Nydelig. Åh, herlig. Da fikk vi en sigleide. Kjempe, kjempe, kjempe. Enda en beacon fragment. Ja, man. Da får vi også lage en beacon. Kjempekult. Og så en... Ah, vi fant en trash can. Kabam! Herlig. Seriøst, nå må jeg... Ja, da. Ja, da. Jeg skjønner det. Det går helt fint. Jeg skjønner at du er sulten. Jeg ser det. Jeg er ikke blind, liksom. Jeg trenger bare litt mer oksygen, var snill. Og denne fyren er jo så trygg at det er jo helt utrolig. Jeg trenger bare en sånn bladderfish. Give it to me! Come on, boy! Don't run away! Jeg er så skummel, da. Kanskje jeg ikke... Ok, kanskje jeg vil ikke ta og springe etter med en kniv, liksom. Jeg skjønner jo godt, da. Jeg blir redd når jeg springer etter med en kniv. Ja! Jeg fikk en. La oss spise den, la oss spise den. Vi må spise den, vi må spise den. Nei, fikk jeg minus, da. Men det var piss. Det var piss. Jeg skal drukne. Ja. Nei. Åh, jeg kommer til å dø. Jeg kommer til å dø. Jeg har seriøst ikke nok vann. Jeg har ikke noe vann. Selvfølgelig så døver jeg. Ok, men da kommer vi oss i alle fall. Det er liksom ikke, det er ikke verdens undergang at du døver. Det er det ikke. Men da visste vi... Ja, mistet en salvage, det er jo helt fint. Var ikke det største. Eller vi mistet litt copper og sånn her da, det var litt dritt. Men vi fikk denne stigliden som var kjempebra. Da trenger vi batteri, vi trenger copper, vi trenger lubricant. Batteri er litt husker på hvordan jeg lager faktisk. Det husker ikke, ja. Acid, ok, det var faktisk ikke så dyrt, nei. Men det eneste som... Vi har veldig mye copper. Ok, ja, men da får vi... Ok, kjempe. Da har jeg faktisk muligheten til å lage det. Skal vi se. Copper wire. Kapem. Og så trenger vi dere mushrooms, som jeg fant i sted. Som jeg ikke har her. Ok, da må jeg stikke ut. Then I need to get out. I need to get some mushrooms. I need these mushrooms. Kapem, pa, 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 pa. Pow. Rett i dag for, vet du, så er det masse mushrooms. Og så fant jeg en liten humøller da, som jeg også skal ta og finne i. Thank you very much. Lubricant tar jeg, og så trenger jeg batteri. Battery, battery, battery. Apron, og så trenger jeg en copper. En copper. Thank you mucho grande. Der, batteri. Og så trenger vi en lubricant. Trenger titanium. Kapam. Og da kan vi lage Seaglide. Woo! Ok, herlig. Digg. Da får vi en. Og hva hjelper denne Seagliden med? Ja, det er greit det, ja. Det er veldig greit det. Sånn, kan jeg bare tilbake inn her. Og så var det, skal vi se, voice log. Bam, litt annet data. Ja, men da skal jeg finne elitium. Det er det på en måte som var hele oppdraget, å finne elitiumen. Og det er på en måte oppdraget nå. 20 minutes later. Her er jo et veldig stort wreck, da. Det er jo fett. Hva i alle dager er det for noe? Se her, ja. Her er det spennende. Databox. Det er kompass. Mobile vehicle bay fragment. Det er tydeligvis funnet før. Enda en viking. Use REPL 2, ok. Ok. Der.
Og så åpner døra. Ok, det kan vi gjøre etterpå. Åh, det er fett da. Det er så kult at vi fant dere der. Kjempeartig. Her er noe store her da. Hva er alle dager her for noe? Det er bioreactor, ja. Vi fant seriøst en bioreactor. En av to. Det var veldig tidlig å finne en bioreactor, faktisk. Skal vi se. Open door. Her, vet du. Nå snakker vi. Her er enda en mobile vehicle B-fragment. Her får vi en stol. Der har jeg fått en desk. Kabam. Enda grav chap-fragment. Den har vi. Enda en mobile B-fragment. Enda en her. Det har vi. Skal vi se. Er det noe mer spennende her, da? Enda en grav trap. Inni her, da. Hva er det for noe? Ingenting spennende. Nei, men da fant vi egentlig så å si det meste, da. Vil jeg si. Kjempe. Da kan vi bare ta og stikke ut igjen. Og finne litium. Nå begynner vi å snakke, vet du. Nå begynner vi å snakke. Dette ligner på et eller annet. Her kan det nok være litium, tenker jeg. Kanskje inn her. Nei, det var her vi kom fra drøvedisk. Kabang. Veldig mye stones her da. Det skal jeg med. 30 sekunder. Ok, da dealer vi ikke med det her. Da gjør vi hele det her. Titanium og hva er det for noe? Copper. Og så er jeg bare rett opp det vers. Nå må vi skytte oss igjen. Ok, nå har vi tullet drennium rundt. Jeg har samlet en god del ores. Det er veldig mye, det er veldig bra faktisk at jeg har gjort. Men nå skjønner jeg at nå vil jeg bare ha den liten uen. Og så vil jeg dra hjem og fikse basen min. Come on, let's go, let's go, let's go. Jeg har trua, jeg har trua. La oss bare komme oss til den overflaten her. Sånn her nå. Så vet jeg at det er, vet du. Nei, det er magnetite. Her litt nå. Ja. Yes. Nå må jeg skynde meg, jeg må skynde meg, jeg må skynde meg. Magnetite, nydelig. Jeg trenger bare en liten nå, egentlig. Diamant, jeg får diamant. Da så dropp den to av dem her, da. Tar jeg med den her, og så tar jeg med... Har ikke vi en litium til, så vi er sikre på liksom at vi har nok. Nei! Jeg skjønner. Ja, greit, altså nå er jeg stresset, jeg blir så sykt stresset av dere her. Men vi fant en litium, og det er en litium vi trenger. Det er akkurat det, vi fant magnetite da, det er ganske greit å ha med oss, for det trenger vi videre til spillet når vi på en måte kommer oss videre. Men nå må vi tilbake. Ja, det er fint. Skal vi se. Hvor er den? Der har vi til litium. Kjempe. Kjempebra. Fy flate. Så stressende, vet du. Så stressende for det der. Så men en ting som er veldig, veldig artig med det her da, at jeg vet at jeg skal tilbake dit i denne mushroom foresten, som det da heter. Det er masse mushrooms og forskjellige aliens og sånne som er der. Det er egentlig ganske kjult, det der, altså. Det er ganske kult. Men da trenger jeg en Seamoth, altså en mye mer større transportmiddel, da. Det gjør altså ikke jeg må være avhengig av på at du går opp til land, eller går oppover vann hele tiden. Så, oi! Da kommer radiation her, da. Det er ikke bra. Da trenger radiation shoot. Fiber mesh. Da trenger jeg faktisk en radiation shoot med en gang. Døra dere, eller? Døra, vet du. Jeg dør faktisk av det her. Ok, det der var ikke så veldig artig. Det var ikke så veldig kult at det der skjedde. Så det er faktisk å komme med radiation, ja. Så det vil da si at... Skal vi se... Her er det noe her, forresten. Ja, her er det masse ting også. Den kan jeg spise. Digg. Medical kit, det er vet du, for first aid. Kjempebra. Og så har vi en ny melding. This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys? They didn't want us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down. Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing is trying to eat through the hull. Come get us already. Ja, det er litt kult. Det er faktisk veldig kult. Få den radiation-shooten da, kjempe. Ok. Så det vil si da at det er et eller annet fra det store Aurora-skipet som på en måte gjør at det forårsaker radiation i vannet.
Og det er ganske skummelt, men nå har vi det der Radiation Shoot på oss. Det skal gå fint. Det håper i alle fall det skal gå fint. Jeg vet at det går fint. Så men da vet du skal fortsette litt enig på det basebyggingen som jeg skal ta og gjøre som en på en måte liten avslutning på episoden her av Innsbruck Games. Hva vil skje? Har vi alle sammen, eller? Gapeng. Gapeng, gapeng. To glass. Og så må vi lage en sånn reinforcements. Det har vi nok til. Smack. Og så mobil vacant play. Det må vi ha for å lage en Seamoth. Så skal vi ta og lage litt vann fra den der bladeren, bladderfish. Der vet du, stilig. Bam, bam. Yes, jeg mener supert. Der går vi ut, og så tar vi og bygger litt mer på basen. Da bygger vi en reinforcement. Bang. Der. Nå en total på 8. Så vi ser at jeg kan bygge den her. Ah, ja. Ah, ja. Skal vi se, Carlos, jeg har brukt en sånn en, bracket. Da blir det der, og så har vi nok den deler. Det har vi, jeg trenger to glass til. Se på basen her nå, Råkult, ass. Se på det her. Det er kult, det digger jeg. Vi har, ja vi har nok, det har vi jo. Kjempebra. Vi får jo bare expanda basen vår som bare det, jo. Der, og så. Og, yeah. Bangarabong. Fy flate for en base, hæ? For en sjukt fett base. Kan være litt greit å ha litt mer i power. Så vi ser at vi kanskje kan ta og smekke opp et solarpanel, hvis vi har nok til det. To quartz, trenger vi bare på det. Har jeg to kors, så jeg tror jeg har brukt på absolutt alt, da. Har en. Akkurat ikke det heller, vet du. Ok, men i alle fall, jeg får muligens gjøre det i neste episode, hvis dere ønsker det. Og her har det skjedd greier, ass. Her har det skjedd greier. Også ifrån den cafeteria, det er garantert inne i Auroraen. Den store skipet. Men, jeg digger det. Synes det er kjempekult. En ting som jeg skal ta og gjøre nå, er å klikke på save. Så vi har lagret alt det her. Så vil jeg si tusen hjertelig takk for at du så på episoden her av Innsbruck Games. Hvis du liker videoen, så gjerne legge ned en stor tommel opp. Du får ta og legge ned en kommentar i kommentarfeltet om du ønsker mer eller ikke. Og så får du ha en fantastisk fin dag videre. Du får ta abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det heller. Så får du kos deg. Så snakkes vi til en senere anledning. Ha det bra.